Hola amigos. Ja, det er ganske varmt her i Merida. Vi sitter her og småsvetter litt, faktisk. Ja, det er egentlig nok så herlig. Det er det. I går var også en fin dag. Da var vi på flamenco-konsert på Plaza de Toros. Så skal vi se bitte litt av det nå. Men først noen bilder av på veien ned til byen i går kveld. Ja, det er mer å se ganske snart. Akkurat nå så holder jeg på å lage en versjon på over 2 timer av den konserten fra i går. Og den synes jeg ble veldig bra, så den kan jeg anbefale alle å se. Jeg vet ikke om jeg vil anbefale det som kommer nå, for jeg vet ikke hva det er. Jeg har masse filer liggende på iPaden, så nå kommer de sånn litt i hulter de bulter. Jeg vet det dreier seg litt om mat, men får se hva det er. Jeg skal bare ha de vekk ifra iPaden min. Du er her ved advart. For å se om jeg kan få kommentert dette her etter hvert så bildene kommer da. På Casa Flores der serverte de noe som heter kyllingtårer. Lagrenes de pollo. Som er enormt godt. Det er ikke kyllingmos, det er skikkelig kyllingkjøtt inni disse her strimlene. Det er tydeligvis bryst som er skåret opp i strimler, ofte forstrekt. På nabobaren der har de noen alldeles nydelige motaditoser. Det som er litt kjekt i Spania, det er at det er lov å ha med unger ut på barer og restauranter. I Norge er jo det helt utenkelig, da måtte de sove hjemme, tatt barnevakt og sånt. Nei, her er jo ingen som drikker seg fulle i Spania, det er jo bare utlendinger som gjør. Her ser du montaditos med ansjos, 2 varianter. Den til høyre der, den som er i bildet nå, den er aldeles nydelig. Begge to er gode. Når vi snakker om god mat, så skal vi her se litt på noe de har på hånd og montaditos. Det er ansjos. Og den er bare så god. Det er en annen variant med ansjos der, men den der.
Den er bare helt suverene. -36 grader. I dag klokka 14.15. Nei, 14.14. Vi tok en middag på La Rioja. Den ser ikke så veldig god ut. Vi har ikke noen fin presentasjon. Det er derfor gode sjømat. Det smaker enormt godt. Det er fisk og blekksprut og de forskjellige varianter. Enormt god smak, men ikke så enormt fint presentert. Så det kan de jobbe litt med. Smaken, den var det ingenting å si på. En veldig vanlig ting i Spania, som jeg ikke sånn udelt er begeistret for, er disse her dysene som forstøver vatten. Som da gjør det kjøligere, men det blir også fuktigere. Så jeg har ikke helt sansen for det. For meg så kunne de godt spart seg på denne forstøvingen av kaldt vatten. Den ser jeg på som skummel. Jeg tenker på legionella. Det er jo sånn som du får når du får støve kaldt vatten, eller ikke det da? Ja, det ble varmt i dag, sånn som temperaturskiltet der viste. Jeg sa det var ikke mye å se på i dag, det var bare å snakke om mat. Og når vi snakker om mat, så skal vi på restaurant Maison Ricorne Denica i morgen. Der har de jo bare helt utrolig bra mat. Filmer sikkert litt av det også. Dere er her ved Advert. Vi snakkes.